holder seg i full blomst her på denne tradisjonsrike skøytebanen. Det var et uhyre populært og stort løp han gikk i går. Han fikk da også sin fulle hyllest fra de 28 000 på tribunen. På annen plass, Fred Anton Maier med 7.34,1. Ny norsk rekord. Tredjemann på denne distansen var den uheldige Edvard Matusevic med 7.35,1. En mann som nok ville seilt opp som den sterkeste mesterskapskandidaten dersom han hadde stått på 500 meter i går. Han ville meget sannsynlig kommet inn på en tid under 41 blank. Og da med 7.35,1 på 5000 meter så kan man jo selv renne seg til hvor han da ville ligget, nemlig i toppen. Nummer 4 på 5000 i går ble Kees Verkerk med 7.37,2. Nummer 5, Per Ivar Mo, 7.40,5. Nummer 6, Jauko Launonen, 7.41,7. Og nummer 7, Viktor Kosicin, 7.42,3. Av øvrige nordmenn kom Thomasen på 13. plass med 7.51,2. Guttormsen på 14. plass med 7.51,9 sammen med Librechts. Og Ånes på 17. plass med 7.54 blankt, og han får da heller ikke gå 10.000 meter i dag. 500 meter ble vunnet av Keiichi Tsutsuki fra Japan på 4.7. Magne Thomasen kom på annen plass med 4.9. På tredje plass Valeri Kaplan, 41 blank. På fjerde plass Ant Antson, 41.1. Og på femte plass Henninen fra Finland, 41.3. Av favorittene hadde ellers Kosicin der, 41.9. Per Ivar Mo, 42 blank. Librechts, 42.3. Og Jonny Nilsson, 42.7. Fred Anton Maier, 42.9. Stort sett personlige rekorder alle sammen. Og før vi nå starter på 1500 meter, leder Ant Antson foran Launonen, Thomasen, Jonny Nilsson, Schenk, Per Ivar Mo, Verkerk, Kosicin og Maier. Og disse ni har alle en reell sjanse til å bli verdensmestere. Men det går altså i retning av Jonny Nilsson, med Ant Antson, Kees Verkerk og kanskje Per Ivar Mo og Maier som de sterkeste konkurrentene. Parsammensetningen er ikke kjent utover landet, men løperne er allerede begynt å bevege seg mot startstreken, så vi får heller utvikle den etter hvert som løpet utvikler seg. I første par har vi i hvert fall Viktor Kosicin fra Sovjet mot Wang Xinyu fra Kina. I annet kommer Edvard Matusevic mot Paul Enoch, og i tredje Art Schenk mot Jauko Launonen, og så i fjerde Magne Thomasen Ant Antson. Klart for Kosicin Wang Xinyu. Kosicin i indre. Klar. Gå! Kjapt ut begge to. Kosicin ble i går nummer 8 på 500 med 41.9. Mens Wang Xinyu delte plassen med ham med samme tid altså. Mens Kosicin hadde 7.42,7. Og Wang Xinyu er siste mann som kommer med på 5000 meter på 7.53,7. Her er det Kosicin som har tatt ledelsen etter 200 meter. Det er bare med noen ganske små meter han leder, 2-3 meter er det, frem til passering 300 meter, som skjer der på motvindssiden. Og det var så sterkt som 27 på Viktor Kosicin. På vekslingssiden er han nå kommet, og der leder han med 20 meter på Wang Xinyu, som ikke er så god nå som han var på denne distansen i VM i Karuizawa, men som allikevel seiler inn på Kosicin nedover den medvindslangsiden. Og så jager de gjennom hver sin sving, Kosicin den ytre og Wang Xinyu kjapt i indre, men ikke kjapt nok til å komme helt opp på siden av Kosicin. Kosicin går i diagonaltakt fremdeles, det vil si med en arm slengende, og leder med disse tre meterne. To runder igjen, der passerer han på 1.005. Og det er rundetid 33.5. Han ligger der halvt etter et skjema som vil gi ca. 208.5 i sluttid, altså i nærheten av banerekorden til Edvard Matusevic. Og på vekslingssiden er nå Kosicin bare 5 meter etter Wang Xinyu ved inngangen til svingen, kjører opp på siden av kineseren midtveis i svingen og har øket sin ledelse da han kommer ut på oppløpssiden der. Han leder ikke med mer enn 5 meter dog, men han glir fram mot passeringen, og det ringer. Han passerer siste gang der, Kosicin, på 1.35 akkurat, og det er 34.5 i rundetid.
Og han lå der likt med et skjema til 2.10 hvis han greier å fullføre siste runden på 35 sekunder, hvilket det vel visse tvil om. Men noe under 2.11 skulle Kosicin kunne greie å komme inn på. Nå har Wang Xinyu tatt opp kampen med ham, men Kosicin går for godt i yttersvingen til at kineseren kan greie å ta ham helt igjen, og kineseren er også ustø på skøytene der gjennom svingen og greier ikke helt å komme på høyde med Kosicin. Blir liggende disse 2-3 meterne bak som han har vært under hele løpet. 2.10 passeres der, og Kosicin i mål der. Og der kineseren. Ja, 2.11.5 og 2.12 blank har jeg, og da har falt Kosicin nok så sterkt av på slutten. I neste par, Edvard Matusevic, Paul Enoch. I tredje par, Art Schenk, Jauko Launonen. Jeg kan nevne at Per Ivar Mo kommer i sjette par, Meier i sjuende, og Jonny Nilsson og Case Verkerk i åttende par. Viktor Kosicins personlige rekord på denne distansen 2.10.7, satt under Europamesterskapet i Göteborg. Wang Xinyu har 2.09.6, satt under verdensmesterskapet i Karuizawa. Og tidene kommer. 2.11.7 på Kosicin. Og 2.12.2 på Wang Xinyu. Det er elektrisk tidtaking her i dag. Jeg gjør oppmerksom på at mine tider stort sett vil være ett eller to tiendeler bedre enn de offisielle. Edvard Matusevic i indre, Paul Enoch i ytre. En ulik kamp skulle dette bli. Klar? Gå! Matusevic absolutt den kjappeste av disse to. Paul Enoch satte personlig rekord på 500 meter i går med 44.3, mens Matusevic personlig rekord på sprintdistansen 41 blank, og Matusevic da lekende lett opp i ryggen på Enoch allerede ved inngangen til svingen og jager forbi ham i indre, holder seg litt for langt fra snøkanten, fikk for stor fart der på medvinds langsiden og greier ikke helt å følge opp, men han leder ikke med mer enn 7-8 meter til Paul Enoch fram til passering, og der passerer Matusevic på 27.5. Det et halvt etter Kosicin i første par. Han har altså ikke trukket direkte fordel av sin hurtighet, Matusevic. Kanskje han har latt seg forvirre litt av Paul Enochs langsomhet på startstrekningen. Nå jager han i hvert fall godt fram nå på den andre runden sin, og har solid ledelse midtveis i yttersvingen, og går jo så elegant på denne distansen at det en estetisk nytelse å se på ham. Ut på oppløpssiden leder han med 20 meter til Paul Enoch. Når han passerer nå, så det to runder igjen av løpet. 1.005 hadde Kosicin, og der Matusevic på 1.01 og et halvt etter Kosicin, og rundetid 33.5. Altså samme rundetid, men svakere åpningstid gjør at Matusevic her ligger etter Kosicin, som altså fikk 2.11.7. På vekslingssiden nå krysser Matusevic bortimot 30 meter foran Paul Enoch. Og i innersvingen øker han ytterligere på Matusevic. Ja, han kommer veldig langt fra kanten der, snøkanten, og det tydelig at løperne har problemer med vinden, ikke bare på oppløpssiden, men også som en følge av den store farten de får på vekslingssiden. Der passerer han siste gang Matusevic på 1.35, og nå han nede i 34 i rundetid, og da er det likt med Kosicin. Og så spørs det da om han kan greie å kjøre siste runden på bedre enn 36.7 som Kosicin gjorde. Det ser ut som han greier. Han jager friskt på ved enden av vekslingssiden og inn i yttersvingen, som han ikke skulle ha noen problemer med å holde. Og han kommer til å slå Paul Enoch med bortimot en langside, eller i hvert fall en 70-80 meter ut på oppløpssiden der med Matusevic. Passerte akkurat 2 minutter i det samme, og kommer da sannsynligvis under 2.10. Spurter inn 10 meter igjen, og i mål der. Og da, ny banerekord skulle det være. 2.08.3 har jeg, og Enoch i mål der. 2.15 blank. Poengsummer etter tre distanser for første par. Kosicin 132.030, 132.030, Wang Xinyu 133.337, 133.337. I neste par, Art Schenk mot Jauko Launonen. I fjerde par Magne Thomasen, Ant Antonsson, og i femte Ivar Nilsson, Per-Willy Guttormsen. Matusevic har altså avsluttet med en meget sterk runde på under 34. Forteller vel litt om feildisponering av løpet, kanskje.
tidene kommer. 208,6, to tiendeler fra hans egen banerekord. Og det er selvfølgelig ny mesterskapsrekord. Den gamle hadde Lors i Huanen fra mesterskapet i 1963. 209,2 hadde han den gangen. Ja, vi skal starte neste par, men publikum vil gjerne ha tiden til Paul Enoch først. 2.15,2. Og dermed gikk han inn på fjerdeplass av de fire som har løpt, mens Matusevic altså foreløpig har førsteplassen med 2.08,6. Så kommer Art Schenk fra Nederland og Jauko Launonen, to mann som er langt fremme i teten sammenlagt. Schenk på femteplass, Launonen på annenplass. Her har Launonen 9 tiendeler til gode på Art Schenk. Launonen, fjerdeplass på denne distansen i OL i fjor. Klar, gå! Launonen i indre bane, kjappe er de begge to. Schenk er vel den beste sprinteren av dem, men Launonen lar ham ikke få noe forsprang nå. Han kan jo kontrollere avstanden fram til Schenk, som starter 15 meter foran ham på grunn av svingdifferansen, den svingen de nå er i. Og store, kraftige Schenk jager gjennom yttersvingen sin, og Launonen klinger seg tett inn til snøkanten i indre, og er temmelig likt med Schenk fram til første passering. Litt foran er han til og med finnen. Der passerer han på ja, noe i underkant av 27, men vi gir ham 27 for sikkerhets skyld. Og det er et halvt sekund foran Edvard Matusevic. Vekslingsside nå med begge to, og det ser ut som Launonen har øket sin ledelse noe gjennom innersvingen. Men Schenk tar inn på ham, går i diagonaltakt på langsiden også, og er 15, 16, 17 meter etter inngangen til svingen, og Launonen kjører voldsomt gjennom den yttersvingen sin, og Schenk må ut fra snøkanten han også, og er 5 meter etter ut på oppløpsside. Launonen kryper godt sammen i motvinden her nå, passerer i yttre bane, der 5 meter foran på 59. Og det er rundetid 32, og det er ett foran Matusevic. På vekslingssiden nå er Schenk så vidt foran Launonen, som kryper sammen bak ham og glir inn på denne store kraftige nederlenderen, men skal altså inn i indre og ha 15 meters ledelse til Schenk. Launonen går et gnistrende 1500 meter løp med andre ord. Gjennom innersvingen holder han svingen, ja det greier han også, sterk nok til det og kommer ut på oppløpssiden, men har bare 5 meters ledelse til Schenk, kanskje noe mer. Det betyr at Launonen stivner og Schenk går sterkere. Der passerer Launonen på 1.33, rundetid 34, og 1 foran Matusevic, som i midlertid har siste runde på 33.6. Og løpet er slett ikke avgjort. Launonen har riktig nok 20-25 meters ledelse til Schenk, men det ser ut som Schenk er friskere enn ham og tar inn på nedover vekslingssiden og har også siste innersving 20 meter etter, da det er 200 meter igjen av løpet bare. Og så prøver Launonen å få noen mer krefter ut av de trette musklene sine, men Schenk kommer i innersvingen og er bare 2-3 meter etter ut på oppløpssiden og er frisk nok til å spurte. Launonen kjører med en arm på ryggen fremdeles. Schenk er på siden av ham. Schenk blir forbi og Schenk vinner med 2-3 meter og er i mål der. Og jeg har 2.08,3 igjen. Så var det poengsummer for det andre paret, hvor Enoch fikk 135,897, 135,897, Matusevic 140,277, 140,277. Et gnistrende løp av Art Schenk, som satte en solid personlig rekord. Han har 2.11,9 fra før, og dette har jo vært hans svakeste distanse frem til nå. Men nå brøt han igjennom lydmuren, så det ordentlig spraket her på Bislett. Jauko Launonen ble bare slått med 2-3 tiendeler, og har også satt ny personlig rekord. Den gamle var på 2.11,2. Men Schenk greide altså ikke å gå forbi Launonen før 10 000 meter. Det skal vel bli en hard kamp dem imellom om plasseringen, enten det nå blir kamp om en førsteplass, en annen, en tredje, fjerde, femte eller sjette for den saks skyld. Så jevnt er det nemlig her. Alt kan jo skje i dette løpet ennå. Tidene kommer. ...208,5, og dermed slo han Matusevic med 1/10, og satte ny mesterskapsrekord igjen. 1/10 fra banerekorden. Launonen. Og 208,7 på Launonen, 1/10 etter Matusevic. Slik at Art Schenk nå leder 1500 meter etter tre par med 208,5. Matusevic 208,6 og Launonen 208,7, og i fjerde par Magne Thomassen Antonsson. Samme parsammensetning som vi hadde under Europamesterskapet her i fjor, da Magne ble slått med 1/10.
Og så tok Magne kraftig revansje på Antson. Jeg tror det var i Europamesterskapet, hvis ikke så var det i Sovjetlandskampen. Klar, Magne i ytre, siste indre. Klar. Gå! Gått ut på begge to. Antson kom nok litt kjappere ned. Og Antson begynner allerede å gå inn på Magne på første langside. Det burde han ikke få lov til, synes jeg. Men så er Magne kommet til sig ved inngangen til svingen. Litt feil skjær hadde han ved inngangen til svingen der også. Men så går han den svingen gnistrende godt. Og Antson har vanskeligheter med å holde snøkanten. Og det betyr at Magne leder med 5 meter ut på første langside. Og jager frem. Der passerer han på 26. Det er ett foran Schenk. Og den hardeste åpning jeg kan huske å ha sett i noen 1500 meter. På vekslingssiden er Magne helt opp i ryggen på Antson og glir lett og lekende opp på siden av ham. Men så spørs det vel om han i denne kolossale farten kan holde snøkanten gjennom innersvingen sin. Da må han slippe begge hendene jeg er redd for. Nei, han klamrer seg inntil og greier det. Nei, ikke helt. Siger litt ut fra, men taper ikke mer enn en tiendel på det hvert fall. Alle er med 5 meter på Antson fremdeles. Hvem stivner først av dem? Magne passerer der i indre. På 59, der tappte han litt, 33 i rundetid, og likt med Schenk. Så kommer det da til å gå på kreftene løs, Magne på vekslingssiden, 30 meter foran Antson, som i midlertid glir godt nå, og har kurs mot indre bane, og tar noe inn på ved inngangen til svingen. Men Magne holder godt gjennom yttersvingen fremdeles, og nesten fall på Antson. Som i midlertid er bare disse 5 meterne etter, ja kanskje ikke så meget engang, og som glir inn på Magne nå i det ringer. Magne først fremdeles, der med han er sliten, passerer på 1.33, runde til 34, og likt med Schenk fremdeles. Men Schenk har siste runde på 33.5, og på vekslingssiden nå har ikke Magne mer enn 10 meter. Ja, det er bare 10 meter bak Antson, og begge spurter, og Magne tar litt innpå, men Antson kan meget vel vinne fremdeles, for han har fordel av å gå sist ytre, og Magne greier ikke hente ham igjen i indre nå, og Antson kommer først ut på oppløpssiden, Magne spurter, men Antson glir, og Antson leder med 2 meter, Magne kan ikke ta det inn, og Antson vinner samløpet med 2 meter og er i mål der. Og det falt av på siste runde, jeg sa at Magne Thomassen, at Antson hadde fordelen av siste ytre, og det er riktig når man har så sterk medvind på vekslingssiden. Da er det ingen fordel å gå i innersving. Jeg har 2.09.8 på Antson og cirka 2.10 på Magne med andre ord. Og så var det dagens to beste poengsummer hittil. Lavnonen 130,670, 130,670, Schenk 130,873, 130,873. Og Schenk mot Launonen med 4,1 sekund på 10 000 meter for å gå forbi. Schenk, Launonen 4,1 sekund. Begge ligger under Jonny Nilssons poengsum da han satte verdensrekord i Karuizawa etter 3 løp. I neste par det femte, Ivar Nilsson, Per Willi Guttormsen, og tidene kommer. 2.09.8 på Antson. Og 2.10.2 på Magne Thomassen. Ja, ja, det er elektrisk ur her, men jeg synes nå den differansen var vel stor. Det betyr at farten har vært liten i det de passerte mål. I femte par altså, Ivar Nilsson, Per Willi Guttormsen. Ingen av dem ligger langt fremme i sammendraget. Ivar Nilsson på 15. plass, Per Willi Guttormsen på 19. Men begge to skal få lov å gå 10 000 meter i dag. Guttormsen i ytre. Ingen er direkte spesialister på denne distansen. Klar. Gå! Ivar Nilsson er nok den kjappeste på de første metrene. Tar litt grann inn på Guttormsen. De har personlige rekorder på henholdsvis 2.10.5 på Ivar Nilsson og 2.12.2 på Per Willi Guttormsen. Jeg håper at denne vinden som nå flagrer over banen blåser jevnt hvertfall, så den ikke bringer noen vanskeligheter for de store favorittene i dette mesterskapet. Skal vi se, der passerer Ivar Nilsson først på 27.5. Det er likt med Edvard Matusevic, men det er samtidig den svakeste åpningstiden vi har i dag. På vekslingssiden er nå Ivar Nilsson 20 meter foran Per Willi Guttormsen. Begge med vinden i ryggen nå, Guttormsen med kurs mot indre bane og tar litt inn på Ivar Nilsson nedover der. Og så slipper han armen og kjører frisk gjennom innersvingen sin, Per Willi Guttormsen, og greier også å holde den. Det kommer da antagelig at farten ikke har vært så voldsomt stor.
Og så kjører han takten ned, små kjappe skjær, og glir opp på siden av Ivar Nilsson. Så Ivar Nilsson bare passerer en meter foran. Der skjer det, to runder igjen. 1.02.5, og det er rundetid 35. Og det er, ja, det er så meget som halvannet sekund etter Edvard Matusevic, som har den svakeste passeringstiden der. På vekslingssiden nå er Ivar Nilsson i fin posisjon, bare 10 meter etter Guttormsen ved inngangen til svingen. Og nå hjelper det ikke at Guttormsen kjører frist i yttersvingen. Ivar Nilsson kommer for kjapt inn på ham i indre. Nei, Guttormsen gikk godt ved utgangen av svingen han, og har overtatt ledelsen med 1 meter og kjører nå denne nest siste oppløpssiden sin med en arm løs og passerer 1 meter foran der. Siste runde, 1.38 i passeringstid. Og det er 35.5. Og det ligger så mye som 3 etter en mann som Viktor Kositskin, som sluttet på 2.11.7. Noen tid helt i toppklasse blir altså dette ikke. Og nå spurter Guttormsen på vekslingssiden, og er bare 7-8 meter etter Ivar Nilsson inn i indre. Men det er altså ingen fordel å ha sist i indre her, men ved utgangen av svingen er Guttormsen på siden av Ivar Nilsson dog, og leder med 2 meter nå i det spurten begynner. Og Ivrige kan ikke greie å fighte inn Guttormsen igjen, han beholder ledelsen 2 meter, ja, det er faktisk 3 meter, og Guttormsen vinner der. 2.13.4 har jeg på Guttormsen, og 3 tiendeler svakere på Ivar Nilsson. Og så har Anson gått ned på tredjeplassen i poeng etter tre distanser med 130,927, 130,927. Thomassen har 131,420, 131,420. Jeg føler meg da fristet til å kåre Artsenk som en sterkere favoritt til VM-titlen enn Ants Antsson i øyeblikket. For med den framgang Schenk har hatt på de lange distansene i det siste, så er det vel hevet over tvil at han i hvert fall er omtrent jevngod med Antsson på 10 000 meter. Og han leder altså før denne distansen. Sjette par kommer Per Ivar Mo, Rudi Liebrechts. Og Kositskin. Ja, Kosicki har vi også inne i sammendraget her. Han har jo falt voldsomt av som VM-favoritt. Han må slå Launonen med 27,3 sekunder for eksempel, og Schenk med 23,2. Så han kan vi vel da uten videre stryke. Skjønt, Kosicki er jo en god 10 000 meter løper, vi må jo ikke glemme det. Tidene har vi ikke fått ennå, eller har vi det? Nei, vi får vente på det da. Per Ivar Mo er klar i første indre. Og han skal altså kjempe mot ingen ringere enn Rudi Liebrechts, som vant denne distansen i Tønsberg for en uke siden. Og tidene kommer. 2.13.2 på Per Willy Guttormsen. Ivar Nilsson. 2.13.5. 2.13.2 og 2.13.5. Liebrechts slo Per Ivar med over 11 sekunder på denne distansen i Tønsberg sist søndag. Og Per Ivar i indre her. Starteren peker med pistolen mot guttas ben. Og håper han ikke skyter samtidig. Klar igjen. Klar. Gå! Dette løpet har ingen interesse for Liebrechts vedkommende i sammendraget. Han er så godt som ute av dansen i kampen om mesterskapet, men for Per Ivar Mo betyr det selvfølgelig en hel del. Og han bør slå Ant Antsson for eksempel med 1,1 sekund for å gå opp helt i teten og forbi Antsson i sammendraget. Men her er det Liebrechts som åpner sterkest. Ja, det kan man vel kanskje vente, for Per Ivar har hatt en motvilje mot å åpne for sterk på 1500 meter i år. Og det er Liebrechts som jager fram i yttre bane og passerer 5 meter foran. Der passerer han på 26,5. Det betyr at Per Ivar åpner på 27, og så gjennom svingen med de to, og Per Ivar nå bare 2-3 meter foran Liebrechts på vekslingssiden, og der setter Liebrechts seg godt bak på skøyten og glir bak Per Ivar, men greier ikke ta noe inn på Per Ivar inn i svingen, men ved inngangen til svingen er han på høyde, og Per Ivar blir etter i yttersvingen, kan ikke unngå det. Skal vi se hvordan Liebrechts greier svingen sin? Nei, han må for langt fra snøkanten han også, og han greier ikke vinne mer enn disse 5 meterne på Per Ivar som han hadde her i sted. Jo, kanskje et par meter til er det blitt, 2 runder igjen, og Liebrechts først der. 59, og det er rundetid på 32,5, og de ligger der likt med Art Schenk, som altså leder hittil med 2.08.5. Per Ivar er litt for langt etter på vekslingssiden nå, det er nesten 30 meter, og Liebrechts ser ikke ut til å akte å gi fra seg 1 meter der han kjemper seg inn i yttersvingen, og det ser ut som Per Ivar kommer til å bli lenger etter på oppløpssiden denne gangen, og han har altså siste yttre.
Liebrechts langt fra snøkanten igjen, men 10 meter foran Per Ivar nesten nå. Så prøver Per Ivar å kjøre opp og øker tempo litt fram mot passering og tar litt innpå igjen. Liebrechts der først, men meget sliten på 1.33, samme passering som Schenk. Og rundetid 34, og Per Ivar kommer voldsomt i innersvingen og glir forbi Liebrechts, som nå henger med hodet og sliten. Og det går bedre med Per Ivar enn med Liebrechts på vekslingssiden. Per Ivar tar fra, men så tar Liebrechts seg krampaktig sammen ved inngang til svingen igjen. Men Per Ivar har størst fart i ytre, og han holder Liebrechts gjennom yttersvingen. Så kommer Liebrechts, men greier ikke ta inn Per Ivar, og Per Ivar vinner med 5 meter. Han øker forspranget inn mot mål, slår om takten, passerer 2.05 av 30 meter igjen. Kom igjen, du kan greie det! I mål, der! Og der på Liebrechts. Jeg har 2.07.9. Så skal vi i jubelbruset ta poengsummene for femte par. Ivar Nilsson 134,900, 134,900. Guttormsen 135,090, 135,090. Og vi slett koker på ny. Ja, rettelse på Magne Thomasens tid. 2.10 blank. Det stemmer bedre. 2.10 blank. Samtlige som da regner poengsummer, bes merke seg det. Han skal ha bedre poengsum også. Nesten et helt tiendel. For å være nøyaktig, 0,67. Ny norsk rekord, ny mesterskapsrekord, ny banerekord på Per Ivar Mo. Og ny personlig rekord. La oss ta med det også. Hans tidligere personlig rekord var 2.08.5. Hans tidligere norsk rekord 2.08.6. Den tidligere banerekorden Matusevic på 2.08.4. Og den tidligere mesterskapsrekorden tilhørte Schenk, satt for tre par siden 2.08.5. Og dermed har vi også Per Ivar med i kampen om mesterskapet. For å snakke litt om mesterskap, noter at Antson må slå Launonen med 5,2 sekunder på 10.000, og Antson må slå Schenk med 1,1 sekund på 10.000. Det skal vi imidlertid komme nærmere tilbake til, etter hvert som dette løpet utvikler seg. Rudi Liebrechts skal vi ikke glemme i jubelen. 2.09 blank. Så kommer Fred Anton Meyer, Norge, Renato de Riva, Italia, og i åttende par, Case Perkerk, Jonny Nilsson. De to som nå kanskje i første rekke sammen med Mo og Schenk har oppmerksomheten rettet mot seg. Og Meyer i første ytre, siste indre. De Riva i indre. Meyer har personlig rekord på 2.09.8, De Riva på 2.09.8 han også. Klar? Gå! De Riva litt kjappere enn Meyer i starten, men Meyer meget energisk i ytre bane. Holder starttempo sitt 60 meter, 70 meter, 80 meter, 90 meter og helt inn i svingen før ja, han slår seg ikke til ro der en gang. Og jager voldsomt gjennom yttersvingen sin Meyer. Åpningen er jo hans svake punkt. Og nå kommer De Riva på ham fra indre, men ikke tidsnok, for Meyer leder fremdeles med 1 meter. Begge hendene på ryggen for begge løpere, og Meyer glir med kjappe skjær fram til åpningen i ytre bane. Litt for svak kanskje der. Ja, 27.5. Ja, det lar seg høre det av Meyer, men han taper altså et halvt eller et sekund allikevel på sin senhet i åpningen. Han lå der likt med, vi kan jo finne på å sammenligne ham med Per Ivar for sikre skyld. Og på vekslingssiden glir han nå med lange, kraftige skjær etter De Riva inn i innersving, og De Riva har gått godt hit til. En sterk 1500 meter løper han også, og så har Meyer store vanskeligheter med å holde innersvingen sin. Ja, han kommer nesten helt ut i ytre og blir liggende 2-3 meter etter De Riva fram til neste passering. De Riva vil altså passere først i ytre bane, og passeringstiden blir ikke god nok. Der passerer De Riva på 1.01, og det er 33,5 i rundetid. Og vi må der sammenligne med Matusevic, det er jo ikke noe veien med, som passerte på den samme tiden og fikk 2.08.6. Meyer holder på å falle!
og skjærer nesten helt ut på vekslingssidens tribunekant, og tar seg inn igjen og får trøbbel gjennom hele svingen. Det ser ut som skjøytegjerne, han skripper litt til venstre, og De Riva er på høyde igjen og glir forbi ham i indre, men så jobber Meyer voldsomt nå med en arm løs, men han har nok tapt noen tiendeler på dette, og De Riva er først igjen, der siste gang, og han har absolutt tapt på det, 1.36.5, 35.5 i rundetid. Og der lå han for eksempel halvannet etter Viktor Kosicin, som sluttet på 2.11.7. Og det er nok litt det svakeste laget av Meyer. På vekslingsside jager nå Meyer De Riva foran seg, og er bare 10 meter etter ved inngangen til svingen. Men De Riva er fremdeles frisk og pigg, og Meyer virker noe mer forsiktig nå, og har vanskeligheter for å komme helt opp på siden av De Riva, og må ut fra snøkanten igjen, og det blir jevnt oppgjør. Meyer er sliten, og det er De Riva, og Meyer ligger 2 meter foran, men er for lang og seig i skjæret, men vinner med disse 2 meterne dog. Der i mål, og 2.13.3 setter plutselig Meyer langt tilbake i kampen om de første plassene. Så skal vi først rette Thomasens poengsum, som blir 131,353, 131,353. Så var det poengsummene for sjette par, hvor Per Ivar Mo fikk 130,717, 130,717, Librechts 132,490, 132,490. Og det betyr at Mo går inn på andreplassen bak Launonen, og det skiller 0,047 poeng, eller ett sekund på 10 000 meter mellom de to. Og det betyr at Mo må slå Launonen med ett sekund på 10 000 meter. Ja, det gjør jo ikke noe å få opplysningen dobbelt. En god ting kan jo ikke sies for ofte som bekjent. Vel, åttende par har vi ikke hatt tidligere. Kees Verkerk, Nederland, Jonny Nilsson. På sjuende plass og tredje plass etter lørdagens løp. Situasjonen er den at ja, tidene kommer først. Vi skal vel ta det. 2.13.4 på Meyer, ja. Dermed er han ute av dansen, er jeg redd for. Og 2.13.7 på De Riva. Og da en tynn forsiktig blyantstrek over Meyer, rede til å viske den ut igjen dersom han skulle prestere en fenomenal 10.000. Kees Verkerk, Jonny Nilsson. Situasjonen er den at Verkerk må slå Jonny med 3 tiendeler på distansen for å ligge likt med ham. Jonny Nilsson må slå Ant Antonsson med 1,1 sekund for å gå forbi Antonsson, som altså ligger på fjerdeplass i sammendraget. Klar? Klar? Og Verkerk glir ut. Han sto lenge nede i startstilling i yttre bane. Jonny husket på seg indre. Og starteren ber nå Jonny være så vennlig å stå stille. Ikke tjuvstart altså. Starteren fikk ikke engang tid til å si ready. Løperne skal stå stille innen han sier ready, og så skal da skuddet komme relativt hurtig etterpå. Klar igjen, Verkerk i ytre. Sølvmedaljer på distansen i Innsbruck. Klar. Gå! Ja, nå kom det kjapt. Jonny var for sent ute i starten, det var han. Og Verkerk vil nå være forsiktig med Jonny selvfølgelig, og kjøre fra han på første langside. Men det ser ut som Jonny greier å holde overraskende godt følge nedover der. Verkerk er jo ikke noe særlig hurtigere enn Jonny på 500 meter. Og Jonny holder startskjernen sin helt inn i svingen, og løper gjennom innersvingen sin med begge hendene løse. Lurt gjort av Jonny, og holder snøkanten godt, men kommer allikevel 1 meter eller 2 etter Verkerk ut på oppløpssiden. Jonny bør altså ikke gå stort svakere enn 2.10 her. Hans personrekord er 2.10.1, og der Verkerk først. På 27.5, det er samme passeringstid som Meyer, som sluttet på 2.13.4. Jonny ferdig med innersving, ut på vekslingsside, 15 meter foran Verkerk, den avstanden som skal være altså, og Verkerk greier ikke ta vesentlig inn på Jonny nedover den langsiden, hvert fall. Det betyr at Jonny går godt, for Verkerk er ganske sterk på denne distansen. Og Jonny jager gjennom yttersvingen sin og legger Verkerk bak seg. En Verkerk som har store vanskeligheter med å holde snøkanten og nesten, ja, hatt sparket bort i ytre snøkant med høyre skøyte og er 10-15 meter etter Jonny fram til passering. Men Jonny er litt seig i draget. Der passerer han på 1.01. Det er likt med Fred Anton Meyer og 33,5 i rundetid. Det går ikke fort nok for Jonny nå, men han kan bedre meget ved en god tredje runde. Han er på vekslingssiden nå, og har Verkerk 10 meter bak seg nesten, kanskje ikke så meget. Og han har stor fart inn i innersvingen, Jonny kjører med en arm løst der, og økte litt til Verkerk ved en fin inngang i svingen. Holder han snøkanten? Jo, Jonny er sterk nok til det, eller har liten nok fartere, men leder han likevel på Verkerk med 20, ja kanskje, ja 20 meter er det, men ikke mer.
Och så kommer de fram till passering igen. Jonny först i inre bane. Det ringer och där passerar Jonny på 1:36 och det var en rundetid på 35, men det är bara ett halvt föran Fred Anton Meyer och detta är för svagt det Jonny Nilsson. Du måste köra på bättre nu. En god sista runda kan göra det för Fred hade 37. Men det är väl för svagt i alla fall. Så tar han sig våldsamt samman de sista 200 meterna. Jonny går in i yttersvingen sin och har slått Verkerk ganska kolossalt i vart fall. Och Verkerk är väl då ute av dansen jag är rädd för. Ut på upploppssidan där med Jonny, passerar 2:03 i samma ögonblick och kommer till att slå Fred, men inte med så meget. Kämpar sig i mål 20 meter igen, passerar 2:10 allerede och är i mål där. Och Verkerk i mål där. Ja, detta komplicerade det nog en god del för Jonny. 2:11:07 har jag och 2:13:09 på Verkerk och därmed kan vi tillåta oss att sätta en blyantsträck över Verkerk också. Och så var det poängsummer för sjunde par, hvor Meyer gick in på en förelöpig åttonde plats med 132,777 1:32:777 Deriva 134,447 1:34:447 Ja, det var det sista av de så kallade stora parerna och tiden kommer. 2:11:08 på Jonny. Det är för svagt Jonny. Och 2:14 blank på Kasper Kerke och det är i hvert fall helt säkert för svagt. Inne inne par Seppo Henninen från Finland, 22:e plats sammanlagt och Nils Ånes 12:e plats sammanlagt. Men ingen av dem får nog lov att löpa 10 000 meter idag för Henninen blev 33 på den distansen och Ånes nummer 17 på 5 000 meter igår. Klar Ånes i indre. Vi regner nå som besatt här för att få i stand differensen och få ett lite klarare bilde av mästerskapet efter att de bästa parerna på 1500 meter har gått. Ånes i indre, Henninen yttre klar. Och Henninen som hade stått nog så länge nere i startställning gick ut. De kommer ikke fram till startstrecken samtidigt disse löparna. Det skal de helst. Slik att de altså kan samarbeide in till skuddet smeller. Klar igen. Vi skal bare få dem av gårde. Og skal vi komme med poengsummen for det siste paret. Klar. Gå! Og smeget sen start på Nils Ånes. Han var i ferd med å reise seg opp igjen. Och drar sig från starten men så smalt och då måste han bara gå. Han kör starkt upp mot Henninen som i midjetid är rask på denna distansen och jagar igenom yttersvingen sin så att han utvilsamt får en ledelse på Ånes som klamrar sig fast till snökanten i indre men allikevel måste se den lille finnen ja bortemot en 10 meter föran sig i öppningen. Där på Henninen på 27. Det är ett halvt efter Jonny Nilsson. Så är situationen den mellan Jonny Nilsson och Per Ivar Mo på 10 000 meter att Jonny måste slå Per Ivar med 24,8 sekunder. Nilsson måste slå Mo med 24,8 sekunder på 10 000 meter för att gå förbi ham. Och det kan det hända en grejer. Skönt 24,8 sekunder är över en halv runda. Där passerar Henninen först igen. Stark passeringstid 59,5 och det är 32,5 i passeringstid. Han ligger där bara ett halvt efter Per Ivar Mo som i midlertid nu hade en nästa runda på 34. Nils Ånes blir liggande längre och längre efter den unge finnen. 15 meter är det nå i det de kommer fram till sista passering. Ånes i indre kämpar energiskt nå för att ta in finnen. Det är 10 meter i det de passerar. Där passerar en sliten Henninen på 1:34:05 och är då ögonblicklig halvant efter Per Ivar Mo var uppe i 35 i rundetid. Och Ånes virker friskare nå, kom från indre bane och kämpar sig fram på växlingssidan så att han ökar till 10 meters försprång på finnen och har större fart in i yttre och kämpar våldsamt Ånes nå. Det är hans sista löp i världsmästerskapet detta och han håller finnen i yttre. Finnen håller på att falle. Ånes leder med så klart som 5 meter på upploppssidan. Spurter mot mål och håller ledelsen. Passerar snart 2:10 och är i mål där. Och finnen var nere med hendene och kommer in först där. På de sista 20 meterna var finnen så sliten att han alltså tippet framöver på tuppene. Ånes kom in på 2:11:05 på min klocka.
Så var det poengsummene for åttende par, hvor Jonny Nilsson gikk inn på en foreløpig sjetteplass med 130.